En Twin Otter kommer inn for landing på Værøy. På grunn av det høye fjellet like ved flyplassen kan vindforholdene mange ganger være vanskelig. Vinden skifter raskt, og plutselig kan det komme fallvinder nedover fjellsiden. Men pilotene kjenner forholdene og vet hvordan de skal beherske dem. For passasjerene kan nok landingen enkelte ganger likevel fortone seg noe ubehagelig.